Hallo, hallo, og velkommen tilbake til Feed the Beast. Hallo, Torstein. Hallo. Hallo. Du, vi fikk litt tekniske problemer med. Ja, ja. Det var ikke måte på heller til teknikk det skulle være. Serveren vår begynte å skape seg skikkelig her, så vi fikk masse lag og greier, og vi måtte faktisk droppe et 10 minutters opptak her. Men det er det så. Så vi har søkt ly nede i en cave med. Ja, yes. jeg vet ikke helt hvordan vi kommer sånn hit. Jeg husker ikke lenger, det er ikke så viktig. Nei, det er ikke så viktig. Vi hoppet ned i et eller annet vannhål, og så kom vi ut ned i fossen, så det var litt sånn, wow, det var litt kult akkurat det. Men, her er det jern. Jeg skal ta jern. Jern, jeg tar kulla da. Mer jern. Oi, enda mer jern. Dette er nice. Ja, jern var prioritet, var ikke det vi fant ut? Jo, det er høy prioritet. Nå plukte jeg opp noen grønt greier her. Monasit. Monasitår. Ikke peiling på hva det er. En liten del av meg har lyst til å si at det er noe force field støfte. Force field. Det hørtes interessant ut. Jeg har gjort litt research da. Jeg har satt og sett litt rundt og rotet litt rundt på noen wiki og sånt. Men, ja. Men det jeg sitter og lurer litt på... Kanskje jeg skal slutte å ta alt jeg kommer over, for det er jo ikke alt dette her vi har bruk for. Kanskje jeg bare rett og slett ikke skal ta med meg det jeg ikke vet hva jeg er, rett og slett? Ja. Jeg klarer ikke å stoppe, Torstein, jeg må ta med meg alt. Jeg vil vite hva det er. Jeg vil ikke ta med alt. Hva var det jeg hørte der? Hørte du noe? Jeg hørte en creeper som datt. Se her, hva er det for noe? Dum, dum, dum. Det er Beehive, tror jeg. Så sjekker jeg siden på den. Ja. Nå ødler jeg all spenningen her, da. Ja, ikke sant? Creeper. Ja, det var han jeg reagert på, så jeg tror han datt ned i sted. Ja, ok. Han sniker ikke inn på. Ok, det er et eller annet som lyser her. Hva er det som lyser? Er det de blå greiene her? Jeg tror det er det kvartskrystallene som henger i taket. Blue Seashorium. Jeg vet ikke hvor som uttaler lenger. Creeper til. Du må ikke begynne med for da tror jeg han er rett bak. Hvorfor tror du det er begynt sånn da? Ok, kobber, det skal jeg i hvert fall ta. Det er viktig. Wow, her var mye jern nedi. Vi skulle vel egentlig finne en plass å bo med nå da, men det er sånn med Minecraft. Det heter jo Minecraft, så vi må jo mine litt. Vi kan jo ta med oss det vi har her nå da, og så stikke og finne en plass å bosette oss. Ja da, vi gjør det. Vi prøver å komme oss ut igjen. Jeg skal bare ta med meg et par ressurser til. Ja, jeg skal bare. Nei, jeg bare fant noe gjerne, og det må vi jo ha. Det må vi jo ha. Ok. Ja, jeg har funnet mer kulle, så... Ok, det var enden dette, så det passte bra det. Ok. Ja, det var det jeg så jeg også. Så... Jeg tar det jo, jeg. Oi, der kommer en flaggermus i veien. Du! Kobler den av. Hallo? Bakte! Ikke slå meg da! Jeg tok han. Traff jeg deg? Nei. Det får nære på et par ganger. Jeg skal ta med aluminium. Det må vi ta med oss. Før vi stikker opp, så skal jeg gjøre en ting. Jeg skal gå opp til crafting table, så skal jeg lage en furnace, for jeg har et par kylling jeg vil steike, rett og slett. Kan jeg få en av dem? Kanskje, hvis du er snill. Et saftig kyllinglår. Ja, du kan få et lite lår. Det minste låret, det kan du få. Ja vel. Jeg er en stor kar, Bjørn. Jeg trenger mat. Sånn, da har vi mat på steik. Okay. Nice. Hva er det her for noe? Enda mer jern. Flaggermus! Dø! Han tok det fint. Du er så tøff, Bjørn. Ja, jeg er kjempetøff. Det er ingen kjære mor, ass. Når det kommer til flaggermus. Flaggermuser er skummelt, ass. Det var en gang... se der, da får pickaxen den. Men det var en gang jeg gikk hjem en gang, jeg husker ikke hvor jeg var, men i det virkelige livet, liksom. Så jeg gikk langs en vei og ante ingen fare, liksom. Og så plutselig fra veikanten, fra graset, så fyker det opp en flaggermus og snitter trynet mitt litt. Å, dæven, jeg trodde jeg skulle pisse på meg. Skumle dyr.
Såpass, ja. Ja, så da, vondt, da. Nei, men da var det ikke mye sånn død, død. Da var det mer sånn, og så sprang jeg. Jeg skal gå og sjekke kyllingen, jeg. Hvordan det går med den? Vi må ikke oversteke den, da blir den brent. Det er ikke godt. Ja, nei, det er ikke godt. Det er godt når den er ganske godt stekt, men hvis den bare blir sånn svart kul, så... Ja, det beste på kyllingen er skinnet, faktisk. Sjokk, jeg har Torstein. Skal du ha en? Åh, ja. Skal du ha en? Ja. Få. Vær så god. Ok, vet du hva? Jeg tror vi må komme oss ut herfra. Vi må finne en plass å bygge. Jeg orsker ikke å plukke faklene, ass. Nei, ja. Jeg tar med meg førnes og sånn. Jeg mener på om vi kom i det vannet her. Jeg tror det. Er det litt marbolo, ser jeg? Skal vi ta den? Nei, ikke marbolo. Det er sikkert der vi kommer også. Det er garantert marbolo overalt. Bare bli der nede, du. Ok. Wow! Det er en hel creeper-familie og skelett-familie, alt her oppe. Okay. Vi snakkes, Bjørn. Asping, det gjorde Der er cirka en edderkopp, der er tre creeper, tror jeg. Der er to skeletter her nå, en som jeg er litt i trøbbel. Det ene skelettet tok det andre. Det er full krig her oppe, Torstein! Wow! Og det beste med alt er at jeg lever ennå. Jeg har kontroll. Et skelett til nå. Du har full kontroll. Oh yeah. Endelig så fikk jeg Dex jo vise litt skills. Det var på tida. Oh, creeper. Endelig litt skills. Ok, nå kan du komme opp. Nå er det trygt. Ja, men jeg funnet... Jeg grev. jeg funnet... hva de heter? Rubies. Det er jo nice, da kan man lage litt bedre pickaxe og sånn. Ja, så jeg må ordne meg en iron pickaxe først, og så få... Så jeg smelter litt jern og sånt nede, så det tar sikkert litt tid. Så jeg bare miner litt imens jeg. Ja, men det er bra, månen går øyeblikk ned og solen kommer opp øyeblikk, så det passer bra. Ja, flott. Nå skal jeg komme opp så fort jeg kan. Det er litt sånn slagmerker oppe nå, det ser litt bomba ut, men det er noe sånn. Ja. Det er sånn som skjer. Jeg har aldri overlevd så mange creepers og zombier og alt det der på en gang, tror jeg. Ikke? Nei, det var wow. Det er nesten så jeg er litt stolt. Oh, creeper. Come on. Dø! Au! Hører krigen opp her, jeg. Ok. Ingen nåde. Nå kommer snart sol opp. Kommer vi ned i det hålet her igjen nå, da? Sånn. Jeg lager en sånn jern-pickaxe der, tror jeg, Bjørn. Ja, ok. Hvor er du hen? Jeg gikk andre veien, holdt på å si. Videre opp. Bak den grusen som ligger toppen der. Ja, men er det lurt? For da finner vi enda mer ressurser. Nei, det er sånn stopp her og dead end. Så okay. Det er trygt å komme hit. Ja. Here I am. Kanskje jeg skal droppe og lage jern, faktisk, og heller bare lage en i rubies til deg. Ja. Der. Shiny, nice. jeg sparer resten her, for jeg tror, kanskje vi kan bruke dem til noen, ja. Torstein, jeg har så mye søppel. Jeg har så mye tull i inventoryen min akkurat nå. Hiv på meg da, så plukker du opp det som ikke får plass i inventoryen min. jeg kan jo hive det i Too Many Items og bare slette det. Ja, men det du ser på som søppel trenger ikke være søppel, Bjørn. Ja, men nå er det søppel, for nå er det borte vekk. Gud. Nå ga det i hvert fall. Spider Eye trenger vi det. Ja. Ok. Egg? Ja, egg trenger i hvert fall, hvis vi skal ha mer kyllinger. Ja, piler. Ja, men jeg hever nettopp en høy med piler. Gud. Ok, jeg skal kikke vann her. Bra start.
Yes da, Bjørn slett en masse sånn halvveis nyttig stuff. Nei, men jeg tar vare på alt det, så det er bra det er noen som kan hive litt da. Ja, vet du hva du er da? Du er en søppelmann. Ja. Ok, da stikker vi ut. Nå er det lyst og fint og godt og varmt her oppe. Ikke bry deg om alle skadene i landskapet her. Ok, jeg lukker øynene her, Bjørn. Ja. Hvordan vei går jeg nå? Ja, nå går du rett vei, bare rett frem. Sånn, nå kan du åpne øynene igjen. Ok. Ja, det var ikke så mye skade her. Nei, det er flott. Det er kjempefint. Åh, der er det olja, faktisk. Er det noe vi trenger? Åh, det kan være. Det kan jo en. Jeg vil jo se for meg at tog går på noe sånn bensin rett lang, og da trenger vi vel olje til det. Ja, ja. Vi må huske på hvordan det er. Vi har jo waypoints og sånn. Men jeg tror vi finner mer olje etter hvert. Ja, diesel-lokomotiv. Yes. Creeper. Enda en. Det var fælt. Jeg tar den i edderkoppen her, som ikke har gjort noe gærlig. Han er død. Han er død. Proffjobb. Jep. Ok, vi går videre. Det var et veldig stort og flatt område dette her. Det blir en stor by vi skal lage. Veldig stor by. Ikke måte på. Bjørn, før du stikker av, har du plass i inventoryen din til å ta med deg de toene her? Reeds? Mm. Det er alltid kjekt å ha med seg. Jep. Litt av hvert. Enda man søppel. Hei, Gerald. Men går denne veien. Drepte ikke du? Er det sånn at alle sammen heter Gerald? Ja, ja, ja. Det er kloner. Alle kommer fra en klone som heter Gerald. Ok, ok. Yep. Ok. Nå må vi tenke litt her. Hva trenger vi, Torstein? Altså, vi skal ha en ganske stor fabrikk, så vi trenger et åpent område. Men på samme tid også, så bør vi vel også ha litt fjeller og sånt. Altså, vi liker litt fjeller. Vi er jo nordmenn, ikke sant? Ja, vi må ha litt fjell rundt oss, hvis ikke så tror jeg vi får hjemlengsel. Ja, ikke sant? Se treet fremme der da. Wow. Det som er fremme på... Oi, ja. Au. Jeg trodde den skulle være snill om dagen, da. Ja, helt til jeg slo den. Ok. Ja. De fleste er vel snill helt frem til du slår dem? Ja. Det pleier jo altså. Ok. Men har du skjøtt det treet, Bjørn? Ja, kom. Det er opp her. Det var det jeg så på. Det er jo sånn skikkelig svært, det. Men kunne du brukt en hel episode bare på å hogge den ned? Jeg skal ta en blokk, og så skal jeg sjekke hva det heter, og så skal jeg sette den på plass igjen. Ja. Sier vi. Den trenger jeg ikke. Great wood log. Nei, nå har jeg ikke plass til mer. Jeg plukker den opp igjen, sånn. Flere sånne beehives rundt omkring. En hund har med bein. Jeg har bein. Du har bein, har ikke jeg? Eller har jeg beinene, kanskje? Du har bein. Hvor er han hen? Han tar sauer. Han skal lage seg seng, Torstein. Du ser. Sånne smarte hunder. Jeg tror jeg skal skaffe meg den der også. Yay! Jeg har fått min hund. Nice. Jeg skal kalle hunden min for... Daffy. Daffy er min hund. Kom, Daffy. Daffy, faktisk. Ja, kom, Daffy. Kom. Jeg kaller min for Vesla, da. Vesla? Mm. Ok. Ja, også liten. Var liten? Kjem dem? Ja, ja. Daffy. Var det Daffy jeg skulle kalle ham? Ikke glemt ut navn. Nå er jeg sjansen, eller? Til å finne på at han er skikkelig dumt. Ja, sant. Nei, jeg tror det var Daffy, eller Daffe. Daffy er det. Daffy. Daffy har satt seg fast inne i livs. Daffy, kom. Oi. Kom. Sånn, ja. Men det var ikke Daffy det. Jo, det er det. Ok, nok tull. Vi må bygge en eller annen plass. Ja, bygge. Her var det jo veldig ujemt terreng, da. Men, der er et sånn... Jeg har sånn... hva heter det? My spider senses are tingling. Jeg tror det er... et nytt flatt område bak fjellene her. Ok, da vi får se. Får se om du får rett. Jeg har rett. Du har alltid rett, Bjørn. Ja. Ja, det er den veien du feirer. Jeg tok en liten omvei. Ja, her er det ørken. Er det noe, kanskje? Jeg sa det var flatt!
Hvor er du hen? Hallo? Hallo. Jeg er på vei over fjellet. Jeg tok en liten sånn... Detour? Ja. Vulkan! Oh. Jeg kan komme bort til deg først, og så kan vi gå tilbake hvis vi vil. Ja. Der er det sånn blått tre, eller sånn lilla tre. Nice! Du ser det samme tre som meg, kanskje, da? Ja, mulig. Jeg ser en hund der. Der er du! Ja. Over here! Hello! Du skal begynne å jodle nå, ikke sånn å kommunisere over store avstander i fjellheimene. Nei, jeg skal ikke jodle, jeg skal spare folk. Jeg tror vi skal spare dem for det. Og her er sånn Thorncraft 2-tema, Bjørn. Hva er det ble brukt til? Aner ikke. Jeg tror den er ond. Jeg vet ikke. En ond? Det skjer sånn, ganske sånn... Trynen på han og greier. Ja. Ta den, jeg. Er det godt sånn, ta den? Jeg sjekker med jern, da. Nei. Jeg sjekker med den røde pickaxen din, du. Nei, det går heller ikke. Eller? Det kan jo en, det er sånn obsidian... Ok, spider senses are tingling. Jeg tror ikke vi skal rota med denne her, jeg. Nei, jeg tror vi skal lære ut om den moten først, kanskje. Ja, jeg tror det kan være lurt. Før vi begynner å ødelegge. Ødelegge den, i hvert fall. Jeg tror heller ikke vi skal rive ned det treet her, for jeg tror det er sånne... Hva er det heter det? Jeg tror det er Wisp Nodes, det heter. Wisp Nodes, ok. Som er rundt i treene her, men du må ha noen sånne spesielle briller for å se dem. Jaha, fancy! Ja, det er skikkelig fancy. Det er Thorncraft igjen. Det er skikkelig stilig mod. Det er sånn magisk mod. Det er sånn mørk magi, nesten. Du kan i hvert fall, hvis du holder på for mye, men uten å gjøre det skikkelig, så ja. Så kommer det sånne onde greier. Jeg husker ikke hva det heter. Det er Wisps, det er sånn de er onde dem også, men... Nei, jeg husker ikke. Det er to typer sånn energi, tror jeg, som er i det. Ok. Så The Wiz, tror jeg, er den ene, som er sånn snill energi, sånn som du bruker til å lage ting og styre på. Men når du bruker Wiz, så slipper du også ut Flux, tror jeg den andre heter. Ikke kåte meg på det her, folkens, for jeg tror det er det heter. Det tror jeg er en mod jeg skal holde med på egenhånd, kanskje senere, eller kanskje vi... Ja, nei. Ja, Gud, han vet hva man kommer til å rote oss opp i. Ja, det... Med det tempoet her, så går det jo veldig bra. Ja, vi har kommet langt. Du har vist masse fidbistmorsner. om du har mat? Har jeg mat? Nei, jeg fikk jo det siste kyllinglåret ditt. Jeg har den. Det var det eneste jeg har som kanskje... Den ligner på mat, men det er egentlig ikke... Ta deg fjøret dine, du sa absolutt skulle lage piler. Skal vi se. Det er ikke så god den der da. Kanskje ikke, men det er noe mat. Han forsvinner ikke fra inventoryen min. Får du ikke spise den da? Jeg tror ikke det går an å spise. Jo, der! Wow. Var det en liten legspark, kanskje det? Det var kanskje en liten legspark. Ja, nå er jeg syk, så det er... Takk skal du ha, Torstein! Vær så god. Jeg kan jo lage mat, helt ærlig. Ja, det er bra. Hvor lenge har du hatt den i lommene, skulle vi ikke si? Den var... Det var kanskje første zombien jeg drept, sikkert. Ok. Har vi fortsatt ull over? Jeg har hvertfall tre her. Jeg har tre, jeg også. Ja, nice. Her har vi marble, vet du. Her kan vi gå hvis vi trenger det. Hva som har skjedd her? Sånn skikkelig sånn øde landskap. Kull. Det er litt sånn smått blokklegg igjen nå, ser jeg her. Det var det, ja. Det er ikke helt bra. Det er ikke helt bra. Da kom en zombie gående her. Han legger her nå, tydeligvis. Han har dårlig til internett. Han er sint. Oi, nei, jeg slo Daffy. Sorry, Daffy eller Daffe. Jeg husker ikke hva du heter. Sorry. Det var bra, det var du som slo din egen. Ja. Hvis ikke så ble han vært sinnet. Wow, hul og greier. Ja, vet du hva, Torstein? Jeg lurer på om vi skal ta farvel her, så fortsett med den evige jakten på en plass å bygge i neste episode. Ja, jeg tror du kan kalle serien det, den evige jakten. Yes.
Nei, yes. Vi får håpe finne en plass neste episode. Ja, vi skal det. Vi skal prøve på det. Jeg har fått en zombie brain. Skal du spise den, kanskje? Smaker den godt? Skje. Jeg kan ikke spise den. Åh. Jeg kan høyreklikke på dem, men. Ja, jeg trenger jo en brain, jeg. Det var tomt inni meg, var ikke sant? Det skulle skje. Der. Nå er jeg i hvert fall inn i hodet på. Ikke glem å trykke like, folkens. Hvis dere vil se mer, så trykk like. Og ikke glem å abonner på kanalen. Sett utrolig stor pris på det. Så ses med Torstein. Det gjør du, vet du. Ha det bra. Hashtag ta-ta, folkens. Ja, uff, jeg må huske å bruke den. Ja. Hashtag ta-ta. Du, ta det søppelet ditt tilbake. Jeg vet ikke om det er. Hjernen din er... Du, jeg ser en løsning her. Altså, jeg vil si vi har en veldig dårlig start i Minecraft akkurat nå, Torstein. Med superstarter, solen går ned. Jeg har en wooden plank, resten i gummi 3, så... men det jeg ser her da er... Oh, takk skal du ha. Hvis vi lager et par bowls, så kan jeg gå og bruke litt sopp her. Et eple. Eple er godt. Ja, eple.